You're going to be the first people to ski this area. Yeah. Yeah. It's going to be cool. Nå forbereder vi turen. Vi skal fly opp dalen. Og så skal vi se på det området her. Det er rett over grensen fra Alaska til British Columbia i Canada. Vi skal bare opp og se, ta bilder og gjøre oss klar for neste dagene. 10-0 Bravo, nummer 5-10 Bravo Charlie. Det er 5 on board. 5 on board, ja. Oh, this is sick! Look at this! Holy shit! Holy shit! Det ser sinnssykt bra ut. Så nå får vi, hvis vi får en storm og vi får solskinn etterpå, så flyr vi bare beint inn her. Kjører på. Jeg tror alle som har kjørt på ski eller har sett på skifilmer, har et ønske om å reise til Alaska. Ja, for meg er det mekka på alle mulige måter. Selv om man har vært der før, så har man alltid lyst til å reise tilbake igjen. Veldig moro. Ja, det er utrolig kjekt nede og hele siden her. Det var helt fantastisk. Faktisk. Jeg vil kjøre med på ski.